Det er viktig å ta fatt i det fordi det ble begått en stor urett. Det ble begått en stor urett mot Jan Wiborg, som er blitt stemplet som en paranoid selvmorder. Og det er blitt begått en stor urett overfor det norske folk, fordi Stortinget ble faktisk ført bak lyset i flyplasssaken. Tåkemålingene som førte til at Stortinget omgjorde vedtaket om å legge flyplassen til Hurum og til Gardermoen i stedet, det viste seg at de var manipulert med, og at måleinstrumentene var feilkalibrert. Og det var hele grunnlaget for at Stortinget gjorde helomvending i den saken. Det er ganske alvorlig, og spesielt alvorlig er det at Stortinget nedsatte en granskningskommisjon som skulle gi dem svaret og sannheten om hva som hadde skjedd i behandlingen av Gardermo-saken. Og den kommisjonen, den har bare da tilslørt forholdene og ikke oppklart og gitt Stortinget sannheten. Det er veldig alvorlig, og det er akkurat like alvorlig i dag som det var for 22 år siden da Jan Wiborg ble drept. Det jeg har dokumentert i min bok er at han ble drept. Jeg vet ikke hvem som drepte ham, men, og vet heller ikke hvorfor, men det jeg vet er at Jan Wiborg i ukene før han dro til København fortalte at han nå hadde bevis og kunne dokumentere hvem som hadde ført Stortinget bak lyset og hvorfor. Han følte seg forfulgt i tiden før han dro til København. Han følte seg så forfulgt at han fredag, helgen før han reiste til København, oppsøkte to stortingsrepresentanter på Stortinget og ba om beskyttelse. Dette var en fredag. Ingen vet hva han gjorde i løpet av helgen. Mandag reiste han til København, og tirsdag ble han drept. Helt til slutt, hvem mener du det er ubehagelig for at det fortsatt blir søkelys på denne saken? Ja, det er klart at for Smith-kommisjonen og dens leder Eivind Smith, som gjorde en usedvanlig slett jobb, for ikke å si bevisst førte Stortinget bak lyset enda en gang, må det jo være ubehagelig, og ingen av kommisjonens medlemmer har da heller villet svare på spørsmål fra pressen etter at boka mi kom ut. Og så må det jo være ubehagelig for sittende riksadvokat Busch, som da den gangen sa at han ikke ville etterforske Jan Wiborgs dødsfall, fordi han var enig med dansk politi. Og hvordan man kunne være enig med dansk politi, som ikke hadde etterforsket saken overhodet, det er jo et mysterium som... jeg gleder meg til å høre hva Busch sier til det, for på et eller annet tidspunkt så må jo han også komme på banen. Og da holder det ikke å bare si at dette er en forbrytelse som skjedde i Danmark, og vi forholder oss til dansk politi, og vi er enige med det dansk politi sier. Det er en unnlatelsessynd som er opprørende. Og Busch skal snart gå av. Nå har han en sjanse til å rette opp dette før han tar sin hatt og går.